Parkometervakter enn med ingen parkometervakter. Pilt, dette et parkometer. Pilt vet at det et parkometer. Vi jo parkometervakter, jo. Et parkometer, akkurat. Pilt ser etter om noen har puttet penger på parkometeret. Ja, nettopp. Her må Pumpel gjøre noe. Tror du muligens at grunnen til at de ikke putter penger på parkometret kan være at det ikke står noen bil parkert der? Akkurat. Ikke noen bil. Da må Pilt huske på at han aldri skal i parkeringsbot. Da skal Pilt bare gå videre. Her et parkometer uten bil. Da skal Pilt bare gå videre. Nei, Pilt. Her har noen puttet penger på parkometeret. Så her kan det komme noen og parkere gratis. Akkurat, Pilt. Helt riktig. Her må Pumpel i bot. Skal vi se... Tror du muligens at det kan være litt vanskelig å finne ut hvem som skal betale boten? Akkurat. Litt vanskelig. Nå skjønner sikkert Pilt at det bedre med to parkometervakter enn med ingen parkometervakter. Nettopp, Pilt først. Nei, Pumpel! Bilen har ikke betalt! Da skal vi muligens gi bilen en bot! Nettopp, akkurat! En bot, en parkeringsbot! Skal Pilt skrive ut boten? Nei, Pumpel skal skrive ut. Nå skal vi se. Her skal... Tror du muligens det hadde vært bedre å skrive ut en bot i stedet for en sjekk, Pumpel? Akkurat! En bot, en parkeringsbot. Husk, det bedre med to parkometer. Man kan aldri passe godt nok på. Du tror Gorgon restaurantmester at det muligens er noen feilparkerte biler noen andre steder, da?